Det første flyet blir overlevert. Det har vi ventet lenge på, så det en gledens dag for oss alle sammen. Vi bygger mye av vårt forsvar rundt F-35 og utnytter de kapasitetene som ligger i dette flyet, de sensorene og de våpensystemene det får. Det jo først og fremst kampevnen i dette flyet som betydelig bedre enn F-16. Stealth-teknologien gjør seg øke overlevelsesevnen. Stealth-teknologien gjør det lettere å komme inn på en motstander uten å bli oppdaget og utnytte de våpensystemene som ombord her. Her blir det også våpensystemer med betydelig lengre rekkevidde enn det vi har på F-16. Så det på det området F-35 gir oss langt, langt flere muligheter enn dagens jagerfly. Nå det egentlig denne virkeligheten hvor vi begynner med å ta flyene i bruk. Om få måneder så flyr vi disse flyene på Luke Air Force Base. Og det betyr faktisk veldig mye for hele forsvaret i Norge. Vi får kapasiteter som vi aldri har hatt før, og som gjør at norsk forsvarsevne forbedres vesentlig.